Ja, så får vi se hvor mange spørsmål vi trenger i denne runden. Men spørsmålet går til kunnskapsministeren. Unge funksjonshemmede har utarbeidet rapporten «Ute av øye, ute av sinn». Målet med undersøkelsen var å avdekke hvilke behov studenter med usynlige diagnoser har, og i hvor stor grad de får den tilrettelegging de trenger i sin studiehverdag. Funnene i rapporten er nedslående. 72% av studentene har avsluttet eller har vurdert å avslutte utdanningen på grunn av vansker med tilretteleggingen. Hva vil statsråden gjøre for å sikre at disse studentene får den nødvendige tilretteleggingen til å kunne fullføre studiene? Statsråd Halvorsen. I rapporten «Ute av øye, ute av sinn» kartlegges tilretteleggingsbehovene i høyere utdanning for studenter med usynlige funksjonshemminger, som representanten inne på. Utvalget som inngår i undersøkelsen er riktig nok relativt begrenset, men det er likevel sånn at jeg har notert meg med bekymring at 72% av utvalget på 88 personer har vurdert å slutte studiene sine på grunn av vansker med tilretteleggingen. Heldigvis viser undersøkelsen også at langt faktisk færre går til det skritt å gjøre det, men det betyr jo at man har noen utfordringer som vi må ta fatt i. Det er et viktig mål at norsk høyere utdanning skal være lagt til rette, sånn at alle kvalifiserte søkere, også studenter med ulike former for funksjonshemminger, kan tas opp til å gjennomføre en høyere utdanning. Gjennomføring av høyere utdanning er i stor grad avhengig av et godt tilrettelagt og inkluderende læringsmiljø. Dette begrepet omfatter studieopplegg, undervisning, rådgivning, og når det gjelder funksjonshemmede, også særskilt tilrettelegging av læringsmiljø. Institusjonene har ansvaret for studentenes læringsmiljø. At dette ansvaret også gjelder i forhold til funksjonshemmede studenter, går klart fram av universitets- og høyskoleloven. I paragraf 4.3 femte ledd i loven så står det: institusjonene skal, så langt det er mulig og rimelig, legge studiesituasjonen til rette for studenter med særskilte behov. Tilretteleggingen må ikke føre til en reduksjon av de faglige krav som stilles ved eksamen. Det er altså opp til institusjonen å vurdere hvordan studier og eksamensforberedelser og former kan legges til rette for studenter med tilretteleggingsbehov. Jeg vil også vise til at alle studenter har en lovfestet rett til individuell utdanningsplan. En slik plan vil kunne sikre et tettere og mer forpliktende samarbeid mellom institusjonen og den enkelte student. Riktig brukt bør en slik plan, sammen med relevante bestemmelser i universitets- og høyskoleloven, nettopp bidra til å bevisstgjøre utdanningsinstitusjonene om at ansvaret for læringsmiljøet også gjelder i forhold til funksjonshemmede studenter. Departementet vil gjennom ulike styringsdokumenter og etatsstyringsmøter følge opp hvordan universitets- og høyskoler håndterer utfordringer knyttet til læringsmiljøet for nettopp studenter med ulike tilretteleggingsbehov. Jeg har derfor forventninger om at universitetene og høyskolene vil ivareta funksjonshemmede studenters behov for tilrettelegging, slik at de studentene kan gjennomføre studiene på en god måte. Når alt dette er sagt om institusjonenes ansvar for tilrettelegging for funksjonshemmede, så skal vi samtidig være klar over at de såkalte usynlige funksjonshemmede er en utfordrende gruppe å tilrettelegge for. Dysleksi og synshemming er funksjonshemminger som universiteter og høyskoler er vant til å håndtere, mens ADHD, epilepsi er diagnoser det kan være vanskeligere å tilrettelegge for. Rapporten «Ute av øye, ute av sinn» ble oversendt departementet i begynnelsen av denne uka, og jeg vil sette meg grundig inn i den rapporten, og spesielt vurdere de funn som relaterer seg til studenter med usynlige diagnoser. Svein Harberg. Takk, og takk for svaret. Jeg er glad for at statsråden uttrykker bekymring for det en ser i denne rapporten. For det er jo, selv om det er begrenset utvalg, så er det tydelige tilbakemeldinger fra den gruppen det gjelder. Og så la jeg merke til at statsråden viste til loven som sier at det skal legges til rette for, men det er også et forbehold i forhold til det. Det er nemlig dette med uforholdsmessig byrde. Og der er jo økonomi en av vurderingene. Og jeg tror at det blir viktig i det videre arbeidet å se på om det kanskje kan være nødvendig med noen form for kompensasjon for tilrettelegging som koster penger, at ikke institusjonenes økonomi stopper det. Og så har jeg tenkt å utfordre statsråden på en konkret ting, fordi at det som de fleste sliter med, det er frist for innlevering av oppgaver og gjennomføring av eksamen, også i forhold til tidsfrist. Det koster forsvinnende lite penger, og kan nok løses ganske fort hvis statsråden er villig til å følge opp det konkret på kort sikt. Kan det være en mulighet?
Statsråd Kristin Halvorsen. Jeg tenkte at jeg skulle invitere unge funksjonshemmede som står bak denne undersøkelsen til et møte om de funnene de har kommet med i sin rapport, og hva de eventuelt har av forslag som viktig å gå videre med. Jeg tror at det vel alltid sånn at det finnes et argument for at man kan øke bevilgningene til noen, men jeg tror at det vi først og fremst snakker om her litt manglende kunnskap og litt manglende forståelse for at en del studenter kan ha noen utfordringer. Og det jo nettopp usynligheten i dette også som kanskje gjør at en universitetsledelse eller en høyskoleledelse ikke like oppmerksom på dette. Så jeg tror vi kommer langt med fleksibilitet, og fleksibilitet rundt eksamen og oppgaveinnlevering en sånn type utfordring, og kunnskap om hva det dreier seg om. Svein Harberg, vær så god. Ja, selv om jeg har fått gode svar, så skal jeg benytte siste spørsmålet til en oppfølging, fordi at det viser seg jo at dette med informasjon om tilbudet en stor utfordring. Og det viser seg også at det veldig mange som velger å ikke melde sitt behov, og det har jo med kultur å gjøre, og det har med måten vi ser på mennesker med disse lidelsene å gjøre. Og jeg glad for at statsråden sier at her det mange ting som må gripes fatt i. Det en utfordrende gruppe, for det mange individuelle problemstillinger. Men vi har jo også vært borte det samme nå, ikke minst nå når vi snakker om ettervirkningen etter 22. juli, med psykiske reaksjoner etter spesielle hendelser, som jo kommer under samme kategorien. Og jeg ser at nå lages det noen midlertidige løsninger der. Jeg håper det også kan ses på for denne litt større gruppen, at det lages endringer på frister, studiefinansiering som følger utvidet studietid og så videre, at statsråden vil ta det med seg når hun skal jobbe videre med denne saken, og at kanskje Stortinget kobles inn på det. Statsråd Kristin Halvorsen. Det riktig som representanten Harberg sier, at jeg har noen erfaringer nå i forhold til tilrettelegging for studenter som har vært i helt ekstremt krevende situasjoner, der det går an å ta med seg noe lærdom. Og en lærdom jo at det finnes større rom for fleksibilitet innenfor det regelverket vi har, for eksempel når det gjelder eksamen eller tilrettelegging for hjemmestudier, sånn at man kan håndtere fraværsproblematikken og sånn på en annen måte enn det mange skoler tror. Så har vi den erfaringen at det varierer mye. Noen fortsetter som før uten til særlig tilrettelegging, andre har vært bare knallgode og skal ha all ære for det og få mye skryt fra ungdommen. Så jeg skal ta med de erfaringene vi har også nå etter den 22. juli og spre kunnskap og sørge for at vi ser på om det finnes noen forbedringer i det ordinære tilbudet som bør påvirkes av de erfaringene vi nå har.